Det er oktober, og det betyr at Halloween er rett rundt hjørnet. Og jeg har tenkt å gjøre et lite Halloween-prosjekt. Jeg skal nemlig bruke denne isolasjonsplata til å lage en skummel gravstøtte. Så la oss gå i gang. Dette er en 5 cm tjukk XPS-plate. XPS brukes til å isolere med samme materiale som er i isopor, bare trykket veldig, veldig flatt. Det første jeg så da jeg kom hjem var at den hadde fått seg noen skrammer og noen ganske dype skader. Gravstøtte skal jo selvfølgelig ha noen skrammer og dype skader, men det er helst sånn som jeg påfører. Så det første jeg gjorde, det var å spakle i og pusse over, så at det blir helt jevnt og fint. Jeg brukte helt vanlig type spakkel for gipsvegger, og jeg påførte med en spakkelkniv i alle sprekkene. Og det tok ca. 20 minutter, så var spakkelet tørt nok til å kunne pusses ned. Og til det brukte jeg 120 sandpapir. Pusset vekk spakkelet, og spaklet i en gang til. Og etterpå så brukte jeg 240 sandpapir for å få det jevnt. Det du må være litt forsiktig med hvis du skal gjøre det, det er at spakkel og XPS er jo 2 forskjellige materialer. Så de kan reagere litt ulikt på maling og så videre. Så ha det i mente og bruk så lite som mulig av spakkel. Jeg hadde noen ideer for hvordan jeg ville at gravstøtta skulle se ut. Noen av de så ut til å være litt vanskeligere enn andre. Heldigvis så valgte hun som skal ha de her støtta den nummer A, som ikke er så forferdelig vanskelig å få til, håper jeg. Det vanskeligste var nok å lage sirkelen i toppen. For det beste måten å lage en sirkel på er å bruke en annen sirkel og tegne etter. Men selv ikke mitt bredeste fat var bredt nok til dette formålet. Så jeg festet derfor en tusj i en hyssing. Du kan nemlig bruke dette til å tegne en sirkel rundt et fast punkt. Bare pass på at du holder tusjen vinkelrett mot flata. Du kan også variere hvor stor denne sirkelen skal være ved å flytte på punktet opp og ned. Men jeg oppdaget at jeg hadde skrevet navnet med små bokstaver, og de er litt vanskelige å kutte ut. Så jeg skrev dem med store bokstaver etterpå. Og da ser jeg at denne blir litt for bred. Så jeg må antageligvis endre litt på dimensjoner før jeg kutter her ut. Teksten skal være Here lies Drusilla Kibo, 1827 til 1860. Dette er da min tolkning av gravstøtta til Drusilla fra Buffy the Vampire Slayer. Vi vet egentlig ikke at det er etternavnet hennes, selv om det har stått i en av tegneserieheftene. Vi vet heller ikke fødeåret, men dødsåret, det er det. Det var da hun ble omgjort til en vampyr. Så det jeg skal gjøre nå, det er å finne ut av dimensjonene, og så skal jeg kutte steinen ut. Jeg brukte en tapetkniv til å skjære ut med. Jeg startet med å kutte ganske overfladisk og svagt langs streken. Og så gikk jeg over samme kutt gang etter gang, litt dypere for hver gang, helt til jeg var igjennom. Det blir litt stygg kant, men det fikser vi. Sandpapir, 120. Husk å bruke støvmasker. Veldig viktig. Kanten min ser sånn her ut. Den ble ikke helt fin overalt, men sandpapir fikser biffen. Igjen en påminnelse om hvorfor du skal bruke støvmasker når du gjør det her. Alt det her havner i lungene dine hvis du ikke gjør det. Viktig. Ok, så jeg er ferdig å pusse stein, og nå skal jeg skjære ut bokstavene. Og jeg er veldig usikker på hvordan jeg skal gjøre det. Jeg har en drømmel med en gipsfot, tror jeg det her er. Men jeg var litt usikker på om jeg skulle bruke det som en stensil, eller om jeg skulle bare skjære ut bokstavene direkte på papiret. Så jeg skal gjøre et eksperiment nå for å finne ut hvordan jeg liker best. Så her har jeg bare tegnet med en tusj
på omrisset til bokstavene. Og jeg har fortsatt på med støvmasker, fordi det er masse partikler i lufta ennå. Jeg har ikke lufta ut etter å pusse. Så nå skal jeg prøve med papiret. Jeg synes faktisk det var litt vanskeligere å kontrollere, og så vet jeg jo at papir gjør at den blir litt sløvere. Så la oss se om det går an hvordan det ser ut når jeg tar det av. Jeg synes D-en ser finere ut enn K-en. Så da blir det stensiler hele veien. Jeg skjærte ut tegnene med en hobbykniv. Dette tok lang tid. Jeg skulle gjerne hatt en laserkutter til det her. Men jeg fikk det til, og her ser vi at jeg er i ferd med å bli ferdig med det første tegnet, som seg hør og bør var tallet 1. Men vi fortsetter. Etter å ha skjært ut alt, så teipet jeg stensilene på støtta. Jeg passet på at alt var korrekt plassert. Og så brukte jeg en tusj til å fylle i alt. Det hadde gått raskere med spraymaling, men sånt inneholder ofte drivmiddel som kan smelte XPS. Mange tusjer kan blø gjennom papir. Derfor hadde jeg testet tusjen før jeg gikk i gang. Jeg fjernet stensilene og inspiserte resultatet. Det så bra ut. Så var det bare å gå i gang med dremmen. Jeg tok det ganske rolig. Det gikk fint, som dere ser her. Jeg trengte egentlig kun bare å følge streken og frese ut alt som var fargelagt. Det var ingen hastverk. Så til det artige, slitasjen. Jeg gikk først over kanten med en rasp. Dette gjør at kanten ser ut som den har smuldret opp. Så brukte jeg en kniv til å lage et par sprekker. Dette var vanskeligere enn jeg trodde, men jeg fikk det til slutt. Jeg kuttet litt ekstra der hvor sprekka startet. Og brukte en rasp for at det skulle se litt oppsmuldret ut. Steinaktig tekstur lager jeg med litt vann og varme. Det var litt action og flambere det her, men det ble en ganske fin tekstur de plassene jeg fikk det til. Jeg er ikke helt fornøyd med det, men det ble noe som passer litt bra. Det jeg nå skal gjøre, det er å feste denne til en støtte så at den kan stå av seg selv. Jeg har stekket inn tannpirkere på undersiden, fordi at den er litt ujevn. Så dette vil hjelpe den å stå i ro. Og så skal jeg lime den med Gorilla Glue. Og den er vannaktivert, så jeg sprayer den ene overflaten med vann, og den andre med lim. Jeg ser på brukerveiledningen at den har en tørketid på 1 til 2 timer, og helst under press. Så skal det best nok utvide seg 3 til 4 ganger. Da var sokkelen lim på. Limet utvidet seg som annonsert. Litt sånn som byggeskum. Men ikke like raskt som byggeskum. Så det var interessant å se. Jeg måtte fjerne litt ut av det som kom på utsiden, men det var ganske lett. Det var bare å skjære litt og skrape litt, så forsvant det.
Som dere ser, teksturen etter flammene ser ganske grei ut, i alle fall på noen plasser. Enkelte plasser er jeg ikke helt fornøyd med, så her så ser det mer ut som det smelter enn stein. Malingen jeg skal bruke til her er en gråaktig utendørsmaling som er vannfast. Men jeg har et lite triks med den malingen. Dette er sand fra en strand i nærheten. Mjølandstranda for dem som kjenner til den. Jeg har tørket den og silet den. Dette skal jeg da blande inn i malingen for å gi den litt mer sånn sandsteintekstur. Sånn, da har jeg tatt 2 strøk, og den har fått tørket over natta. Jeg er veldig fornøyd med den sandteksturen jeg fikk ved å blande inn sand i malingen. Jeg brukte ganske så mye mindre sand enn jeg hadde hentet fra stranda. Jeg brukte litt over halvparten av det her lille begeret her. Så jeg har masse i sand til senere prosjekter. Nå skal jeg skjette den her litt til med litt akrylmaling. Og da skal jeg bruke fargene svart, brun og mosegrønn. Men dette steget er veldig grisete. Jeg har dekt arbeidsbordet her med plastikk og avispapir, så jeg er klar. Ja, den begynner å bli tørr nå. Jeg har latt den stå i noen timer. Jeg gikk jo først over med svart, som jeg sprayet på. Ganske tynn svart. Og lot det renne ned. Deretter tørket det i en halvtimes tid. Og så brukte jeg en pensel med brun maling, som er ganske nedtynnet av det også. Og påført det, lot det renne litt. Så brukte jeg en mosegrønn farge i alle sprekkene og langs kanten, og spesielt på baksiden som ikke ser sol. Der er det masse grønt. Og du ser litt sånn grønne flekker her og der, bare for å gi litt mer interesse. Og så fylte jeg i bokstavene. Det gjorde jeg med en pensel når den lå, for jeg fant ut at når den sto, så rann det bare. Erfaring der, jeg skulle kanskje ha gått over med sandpapir før jeg begynte å male, allerede før jeg begynte å male gråfargen, for det var litt sånn rusk etter kniven. Så det tok litt lengre tid å male bokstavene enn jeg hadde håpet. Men det var noe malt. Og det ser ganske greit ut. Det aller siste jeg skal gjøre, det er å dry brush over hele greia med hvit. Og dry brushing, det gjør du med at du døpper en bitte litt maling, og så smør du bort så godt som alt, og så påfører du det. Så det er nesten ikke maling på pensel når du gjør det her. Der var den ferdig. Den har fått tørket over 2 netter nå. Det var et artig prosjekt. Jeg vet ikke om jeg nevnte, men fødeåret er noe jeg har gjettet meg til, basert på alderen til skuespilleren til Drusilla da hun var med i Buffy the Vampire Slayer. Men
Ingen Drusilla uten Spike. Dere så at det bommet på bokstavene på til gravstøtta til Drusilla, og det gjorde at jeg måtte endre litt på dimensjonene på den. Egentlig så skulle den være i denne størrelsen. Sånn ble det jo ikke da. Jeg orket ikke å kjøre tilbake på jobb på en lørdag kveld for å skrive ut nye bokstaver. Så da ble det at jeg skjærte ut en ny til Drusilla, men da satt jeg igjen med den her. Så tenkte jeg, ja, da lager jeg Spike også. Og Spike heter jo William Pratt, eller William the Bloody, som har vært kalt. Og fordi at den formen hun som skal ha det her bestilt, allerede var brukt til Drusilla, så får jeg, ja, vi lager en litt annerledes enn til Spike. Så jeg avrundet det her hjørnene, og så kuttet jeg det litt på skrå. Men jeg hadde ikke nok isolasjonsplater igjen til å lage en base, så jeg jukset det til med en liten ekstra stein. Erfaringen etter å lage de her to er at sånn her isolasjonsplate er ganske artig å arbeide med. Så lenge du har en god kniv å skjære ut. Det går også an å bruke sag, det blir litt mer støv ut av det, men det går helt fint. Fordi at de er veldig lett å pusse med sandpapir. Du får det helt slett med sandpapir. Det er fabelaktig hvor effektivt det var. Mye ut av det jeg gjorde her er jo da ting jeg har plukket opp på ulike YouTube-kanaler, blant annet Wicked Makers og Vanoak Props. Det her materialet her tåler ganske mye vekt, men det tåler ikke slag. Så jeg kan fort klare å knuse det ved å slå hardt nok. Så pass litt på det. Ellers ja. Ikke så mye å si. Jeg er fornøyd.